Og her høyt over manesjen så har jeg med meg tre gutter. Det gutter dere, ikke sant? Yes. Ja, det så vidt vi vet. Ja. Jeg mente dere ikke menn. Nei. Nei, det ikke det. Det altså popgruppen Aha. Dere popgruppe. Det vi også veksler mellom rock og pop, da. Rock og pop, ja. I hvert fall vanligvis holder det til i England, og det da en gruppe som har blitt berømt før de har gjort en eneste låt, hverken på plate eller konsert. I hvert fall litt berømt. Mm. Sånn vi liker det. Det sånn dere vil ha det? Nei, vi har lyst til å spille litt om. Det derfor jeg nå. Vi har noen grunn til at vi har noe å komme egentlig etter hvert. Det skal dere få sjans til. Det sies at det budsjetter på 20 millioner for å lansere dere. Stemmer det? Ja, det høres voldsomt ut. Det høres bra ut. Ja. Er det mest musikk eller mest business for dere? Det er bare musikk for oss. Så dere... Det er andre som tar seg av business-siden vår, altså. Og litt av de 20 millionene, håper vi. Skal bli deres, ja. Vi har manager som tar seg av musikken, så tar vi businessen der. Klarer dere å bli verdensberømt, tror dere, med all den hjelpen dere har fra plateselskap og manager og... Ja, håper det. Ja, du er i gang med å hjelpe oss på veien også. Ja, da skal jeg overlate podiet til dere. Hva skal dere gjøre? Skal vi spille singlen som heter Take On Me, første fra albumet. Ok, vær så god. I hvert fall litt berømt. Sånn vi liker det. Det sånn dere vil ha det? Nei, vi har lyst til å spille litt om. Det derfor jeg nå. Vi har noen grunn til at vi har noe å komme egentlig etter hvert. Det skal dere få sjans til. Det sies at det budsjetter på 20 millioner for å lansere dere. Stemmer det? Ja, det høres voldsomt ut. Det høres bra ut. Ja. Er det mest musikk eller mest business for dere? Det er bare musikk for oss. Så dere... Og her høyt over manesjen så har jeg med meg tre gutter. Det gutter dere, ikke sant? Yes. Ja. Det så vidt vi vet. Ja. Jeg mente dere ikke menn. Nei. Nei, det ikke det. Det altså popgruppen Aha. Dere popgruppe. Det vi også veksler mellom rock og pop, da. Rock og pop, ja. I hvert fall vanligvis holder det til i England, og det da en gruppe som har
blitt berømt før de har gjort en eneste låt, hverken på plate eller konsert. Fra business-siden vel, altså. Og litt av de 20 millionene, håper vi. Skal bli deres, ja. Vi har manager som tar seg av musikken, så tar vi businessen der. Klarer dere å bli verdensberømt, tror dere, med all den hjelpen dere har fra plateselskap og manager og... Ja, håper det. Ja, du er i gang med å hjelpe oss på veien også. Ja, da skal jeg overlate podiet til dere. Hva skal dere gjøre? Skal vi spille singlen som heter Take On Me, første fra albumet. Okay.